Og guri land. Husk å bytte se. Nei! Har dere ikke sittet og sett på? Herrefred. Det var godt dere ikke så, tenker jeg. Det var godt dere bare så på meg, fordi at det var ikke noe å se på. Unnskyld. Topp 10 Twitch-streaming fails. Hallo, det var meningen at dere bare skulle sitte og se på meg, for jeg synes dere ser så lite av meg, for jeg jo bare en sånn liten duppe ditt nede i hjørnet. Så, det jo